Dette her er resultatet av en vill idé Svein Junge i lokalavisa Tidens Krav satte ut i livet høsten 2014. Vi er på Smøla på Nordvestlandet, i havørnens rike. Smøla har verdens tetteste bestand av havørn. Over 50 par hekker her. Og det er her vi skal følge et havørnpar under hekkesesongen, med direkte sendte videobilder fra reiret hele døgnet. Prosjektet var en stor suksess i 2015, og i år kan du følge det hele hos oss i Zoom. I år skal vi også følge en hegrekoloni på Smøla. Vi har med oss eksperter på både fugl og teknikk, for å gi en villmarksopplevelse helt utenom det vanlige. Først måtte Svein og teamet få de nødvendige tillatelsene til å sende direkte fra et havørnreir. Havørnen er fredet og skal ikke forstyrres i hekkesesongen. Espen Lie Dahl er vår ekspert på havørn. Han kjenner beliggenheten til kanskje alle havørnreirene på Smøla. Han har hjulpet til med å finne fram til et egnet havørnpar med et reir som gir oss de beste mulighetene til å gjennomføre direktesendingen. Flere reir ble vurdert før dette ble valgt. Kan du si noe om plassen du har valgt ut her da? Ja, plassen her er valgt ut egentlig basert på to kriterier. Det første er jo at vi, når vi først gjør det her, så må vi jo være noenlunde sikre på at de faktisk kommer til å gå til hekking. Så den plassen vi er på nå, det er en av de plassene på Smøla der det er oftest hekking. Så det paret her, de hekka hvert år, har gjort de siste 5 sesongene. Det andre kriteriet, og som er minst like viktig, og det er jo viktigst for ørnene sin del, da, det er jo det at vi velger en lokalitet der vi kan kamuflere og skjule utstyret egentlig fullstendig. Ørnene kan ikke skjønne at vi driver på her. Men det skal også sies, det kan jo hende at det går galt òg, det vet vi alle. Vi har ingen garanti for det. Her er jo naturen, og vi kan ikke styre det. Først måtte det undersøkes om kamera kunne plasseres optimalt, og om det var nettverk innen rekkevidde. Hvis du ser det treet nærmest han nå, den grena han, eller den stammen, ja. Følger den, ja, så får du ei kløft, og så neste. Så får du neste kløft. Kamera ble plassert i et tre 4-5 meter unna reiret. Havørn er var for det meste, og alt av utstyr må kamufleres. Som ledningene på stammen, de er skjult bak bark. Kamera kan fjernstyres, men alle justeringer som skal skje på øya må være gjort i god tid før hekkesesongen starter. Stein Pettersen har laget en teknisk basestasjon som ble plassert rundt 50 meter fra kameraet. Havørnreiret ligger langt fra bebyggelse, og derfor måtte en kilometer med strømkabel legges. I 2015 ble videobildene sendt via radiolink. I år har en fiberkabel blitt lagt sammen med strømkabelen inn på øya der reiret er. Kablene er gravd ned og kamuflert. Nytt av året er at vi også skal følge en gråhegrekoloni på Smøla. Da ser vi kameraet oppi der, det er like under et annet reir. Og hvis vi ser det treet her nå, så kan det filme rett nedi det reiret. Men det tar også inn de andre reirene som du ser i nærheten her. Og nå kan du begynne å telle reir. Ikke sant? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 50, 60, 70, 80, 90, 30, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4. Det er et bra antall. Her blir det liv. Kabelen går ned, jeg er grevd ned i bakken, bort til en teknisk kasse, og jeg er grevd videre over jordet der, og så går strømmen videre opp. Videobildene fra reirene blir sendt via radiolink. Det har ikke bare vært lett å rigge seg til i de svært høye trærne. Det å komme seg opp i disse 10-12 meter høye trærne, det er ikke bare på, på råtne og greier, etter masse fugleskit og greier, så jeg kjekte mange greiene. Sitka-gran, det er egentlig greit å klatre i. Og nå er det bare å vente i spenning på at vårens og sommerens villeste eventyr utspiller seg på direkten foran oss.